De som gamer i lag med andre, klarte seg bedre enn de som ikke gjorde det under pandemien. Det ikke dette som heroin. Dette ikke et rusmiddel. En dørstokkmila samme uansett om du gamer, eller om du kontorarbeider, eller om du personlig trener. Velkommen til Gamingkontroll. Så hva greia med gaming? Før i tiden, da vi tenkte på spillekvelder, så tenkte vi på monopolkveldene, som alltid endte opp i slåsskamp. Men i dag så assosierer vi det ordet mer og mer med gaming. I 1950-tallene satt vitenskapsmenn og lekte med instrumentene sine og kom opp med spillene OXO, Draughts, Tennis for 2. Og i 1971 kom det første arkadespillet Computer Space. Og på bare 40 år gikk spill fra dette til dette. En astronomisk forandring, sammenlignbart med når norske komikere får i seg litt alkohol. Men også sammenlignbart med endringen av verdien i gamingindustrien. For i 2024 det estimert at gamingindustrien kommer til å være verdt over 3 billioner kroner. Og hvor stort det tallet egentlig? På planeten vår bor det 8 milliarder mennesker. For å nå 3 billioner kan jeg plusse populasjonen vår opp på hverandre 375 ganger. Eller populasjonen i Norge ganger 600 000. Som vil si at jeg kunne ha gitt hver enkelt person i Norge 600 000 kroner for å nå det tallet. Som tilsvarer ca. en Elon Musk pluss en Bill Gates. Som også en av grunnleggerne bak Microsoft. Og det på grunn av Microsoft med Windows, og 95% av all gaming skjer på Windows-datamaskiner, som også prosentandelen av stemmene som Venstre hadde hatt hvis hasjrøykere hadde fulgt med på politikk. Den grønne fargen kan minnes om spillkonsollen Xbox Classic som kom ut i 2001, som konkurrerte mot Sony sin PlayStation 2 og Nintendo sin N64 og GameCube. Og denne spillkonsollkonkurransen pågår fortsatt i dag, med PlayStation 5, Xbox Series X og Nintendo Switch. Og en spillkonsoll jo egentlig bare en maskin som spesifikt laget for spilling, som kun krever en skjerm og en kontroller. Og i dag så kan man game på en spillkonsoll, på PC-en og til og med telefonen. Utenom grafikken og kompleksiteten i spillene, den største og viktigste forandringen mellom de første spillkonsollene og de som kom etter, var muligheten for å spille online i lag med andre. På mange måter så har dette revolusjonert hvordan en gamer. For det som startet som noe en gjorde alene, utviklet seg mer og mer til å bli noe sosialt. Og i dag finnes det online-forum der folk snakker med hverandre om spill, og til og med LAN-parties der folk møter opp for å spille med og mot andre. Og ofte så konkurrerer de mot premier. I dag har online-gaming blitt så stort at når en sier at en gamer, så betyr det nesten at en gjør det online i lag med andre. Enten ved å spille med og mot andre, eller ved å sammenligne resultatene i spillene. Og da å spille med og mot andre så stort i dag at det til og med finnes utøvere som gjør dette profesjonelt. Profesjonelle videospillutøvere spiller foran store publikum, høye gevinster og svært gode lønnsbetingelser blant de i toppen. Og det da som vi kaller e-sport i dag. Det populære spillet CSGO har hatt pengepremier på over 10 millioner kroner på sine største turneringer. Og over 100 000 i live-publikum i salene, og flere millioner gjennom livesendinger. Og det var estimert at i 2021 var det 260 millioner entusiastiske fans og 270 millioner sporadiske fans innenfor e-sport. Og til sammenligning dette mer fans enn NBA, NHL, MLB, MLS og SCX blant ingeniørstudentene i Oslo. Men likevel så viser det seg at det finnes en sammenheng mellom gaming og lite aktivitet og sosialisering og dårligere kosthold. Jeg heter da Elin, president for Norges e-sportforbund. Gaming trenger ikke å være nødvendigvis på grunn for en dårlig livsstil eller usunn livsstil. Veldig enkelt og greit. Det som alle andre ting her i livet, det må balanse i ting. Vi vet veldig sunne når det kommer til gaming, faktisk proffspillere. Cloud9 eller C9, de faktisk pålagt å ha trening, drikke nok vann og spise sunn kost og nok timer søvn om dagen. Og det blir det rapportert på, rett og slett. Så de følger opp de som kanskje begynner å falle litt utenfor. Hvis du prøver deg på å spille et spill når du har sovet dårlig, eller frustrert eller irritert, eller ting ikke på plass, så vil du prestere dårligere. Og det uansett om det gaming eller vanlig sport eller å kjøre bil.
Det begynner å gå i den retning om at det er mer fokus på å ha en sunn livsstil ved siden av. For dette er da for toppidrettsutøvere. Det skaper rollemodeller sånn at den yngre generasjonen kan se opp til dette og se at aha, kanskje de har et poeng. Kanskje det er en grunn til at de gjør dette. Og så prøver de ut, og så innser de også at det funker. Altså gode tips til du og meg, som er de vanlige stuegamerne, holdt jeg på å si. Det er vel egentlig det å passe på at man spiser variert, gjør andre aktiviteter. Det trenger ikke være liksom å gå på et treningssenter og løfte tunge vekter, men ha andre aktiviteter. Alltid balanse i ting. Måten foreldre kan bidra inn her, er rett og slett å sette seg inn i hva hobbyene til barnet er. I dette tilfellet så har jo da den ene hobbyen, store hobbyen til barnet, er å game. Men være liksom med på lag, finne ut hva er det i gamet han liker. Kanskje noe som er overførbart til en fysisk aktivitet eller en annen type hobby. De må være mye mer interessert i hva barnet driver med, rett og slett. Og det er også mye lettere å ha en god dialog hele veien med barnet og se hva barnet faktisk ønsker å ha behov for. Hvis vi jobber mye, sitter mye på kontor, finn noe du liker å gjøre. Det er ikke alle som liker å løpe. Kanskje du liker fotball i stedet. Den dørstokken min er samme uansett om du er gamer, eller om du er kontorarbeider, eller om du er personlig trener. Gaming er antagelig fra mitt perspektiv en av de mest sosiale tingene man kan gjøre internasjonalt. Gaming visker ut landegrenser, den visker ut fysiske hindringer. Man er jo faktisk ikke fysisk aktiv når man sitter og gamer, men man er heller ikke fysisk aktiv når man sitter og leser en bok, eller hvis man spiller sjakk, eller et brettspill, eller sitter og ser på 4 episoder av Friends, hvis man ser på det ennå. Av en eller annen grunn så er det en mer akseptabel hobby enn gaming ennå. Gjennom Mental Helse Ungdoms undersøkelse, de som gamer, klarer å komme seg vekk fra hverdagsproblemene og tenke på andre ting. Og dette bidrog positivt til deres psykiske helse. Det viste seg også at de som gamer i lag med andre, klarte seg bedre enn de som ikke gjorde det under pandemien. Siden de fortsatt fikk beholde sitt sosiale nettverk, og gjennom restriksjonene på den tiden. Det ble også rapportert at det var lettere å snakke om psykisk helse i lag med venner som de hadde møtt gjennom online gaming. Så her er det åpenbart litt forvirring. Er gaming bra? Er gaming dårlig? Er det greit at barn gamer? Jeg heter Trond Steinsvold Børsum. Hovedgrunnen kanskje til at dataspill har blitt så mye mer populært de siste årene. Mange av oss som spilte dataspill som barn er nå voksne. Mange i min generasjon har barn selv, og derfor er det kanskje en litt større åpenhet for og mulighet for at både en eldre generasjon og en yngre generasjon spiller i forhold til tidligere. Og dataspill er også, og spillkonsoller er faktisk mer tilgjengelige og noe rimeligere å få tak i nå. Og det har bygd seg opp over de siste kanskje 20 årene, som vil være med på å gjøre at spill blir mer tilgjengelig. Vi ser også flere og flere som begynner å spille dataspill på mobilen eller på andre devices, kan man si. Og alt dette har vært med på å gjøre spill til en større industri, som gjør at spill som industri har mer penger, som gjør at de markedsfører mer, som gjør at de selger mer, som gjør at de markedsfører mer, som gjør at det blir en større del av hvordan folk vanligvis bruker mediene. Barna spiller jo dataspill først og fremst fordi det er gøy. Dette er ikke noe som dette er ikke, på tross av hva noen voldsomme avisartikler fra 90-tallet skal deg til å tro, så dette er ikke dette som heroin. Dette er ikke et rusmiddel. Dette er et underholdningsmedium som er først og fremst bare et ekstremt engasjerende underholdningsmedium. Mange foreldre opp gjennom de siste 30 årene har møtt på utfordringer når de prøver å snakke med barna sine om spill, fordi de har tilnærmet det litt sånn, hvorfor driver du med dette rusmiddelet? Hvorfor holder du på med dette fæle her? Vil du ikke heller løpe ut? Vil du ikke heller være ute og spille fotball? Og det kan hende at, nei, det vil jeg ikke. Det kan hende at, nei, jeg vil ikke gå på ski. Ikke sant? Og det er ikke fordi man er usunn, eller det er ikke fordi man ikke er et godt menneske, men heller fordi man har andre interesser. Så det er, hvis du tilnærmer deg samtaler rundt dataspill og rundt liksom mengden med spilling med barna dine, med den forståelsen i bånd at dette her er gøy. Først og fremst så er det et fornøyelig, engasjerende, utrolig spennende medium som gir barna veldig mye. Og at det handler mer om å styre sånn at ikke det skal få være altoppslukende.
fremfor nødvendigvis å ta bort noe som er farlig. Så tror jeg så vil man komme veldig langt da. Hva er det som egentlig er et problem? Er foreldrene egentlig de som er best skikket til å si at dette er et problem eller ikke? Fordi i mange av situasjonene som jeg har snakket med familier, dette tilfellet var det en 17 år gammel gutt, hvor de begynte å bli veldig bekymret for spillingen hans. Han hadde trukket seg mer unna, han ønsket ikke å tilbringe, var ikke med på familieaktiviteter så mye, det var vanskelig å få ned til å komme ned til å spise middag med familien, hadde ikke lenger lyst til å være med på familietur på hytta. Ok, ja, han har lyst til å sitte og spille TV-spill da sammen med vennene sine. Ja, ikke fysisk i samme rom, men sammen med vennene sine, for det er sosial gaming og TV-spill er utrolig sosialt nå i forhold til hva det har vært før. Så han hadde heller lyst til å sitte og tilbringe en helg sammen med vennene sine, gjøre noe som han liker veldig godt, enn å være med mamma og pappa på hyttetur. Er det en 17-åring som har alvorlige spillproblemer og er avhengig av disse forferdelige dataspillene, eller er det bare en 17-åring som ikke har lyst til å være med på hyttetur med mamma og pappa? Ikke sant? Det er ikke nødvendigvis sånn at det er spillingen som skaper et problem, uten at man skal ta fra at det helt klart er situasjoner og er mennesker som har reelle utfordringer med dette, både ungdommer og voksne. Det er jo ikke en klar linje som gjelder for alle, for å skille ut og tydeliggjøre når spilling blir et problem. Par faktorer som ofte skaper et problem for mange unge, og er når man skal kanskje begynne å bli litt reelt bekymret. Har spillingen en reell innvirkning på ungdommens skolehverdag og eller jobbsituasjon? Det er jo uansett hva det er som har en reell innvirkning på skolehverdagen, er noe man skal ta seriøst. Utdanningen er en viktig del av oppveksten til unge i Norge, og da er det viktig at man har et visst fokus på det. Så får det reelle konsekvenser der, så er det noe man skal se på og ta litt alvorlig. Hvis man ser at barna skyr unna alle andre forpliktelser over veldig lang tid, og her snakker vi ikke en måned hvor barna ikke gjør noe annet, eller at man bruker sommerferien mye på å spille TV-spill. Her ser man at hvis over et halvt års til et års periode at barna konsekvent velger vekk alle andre forpliktelser, alle andre sosiale muligheter, da, hvis man kan si det på den måten, fremfor å spille, så skal man kanskje se litt på at ikke spilling skal få bli en for stor del av livet. Men hvis det er skal vi kalle det en overdrevent lyving og skjuling rundt det å spille. Hvis foreldre finner seg i en situasjon hvor de må stå opp 3 på natta for å skru av ruteren for at barna ikke skal sitte og spille TV-spill, så sier jo det seg selv at ok, da har man et potensielt problem. Og hvis dette må skje flere ganger, så sier man at ok, her har vi noen som ikke klarer å selvregulere. Noen som ikke klarer å skape sunne vaner rundt noe som i utgangspunktet er en veldig god, utbredt, utrolig givende hobby for mange av oss. Det er mange spørsmål knyttet til gaming, og det er mange kunnskapshull som trenger å bli tettet. Så det er derfor gjennom gamingkontroll så har vi prøvd vårt beste for å tette disse hullene. Og vi har fått med oss fageksperter som kommer til å hjelpe oss med å sette lys på hvor store og mørke hull det er snakk om. Og sammen kommer vi til å tette disse hullene. Gjennom gamingkontroll så kommer vi til å sette lys på de viktige sidene ved gaming, og hvordan en skal håndtere ulike situasjoner som kan komme ut av gaming og internett. Og dette skal vi få til gjennom fageksperter. Gjennom gamingkontroll så kommer vi til å gå innom tema som nettprofiler og communities, foreldrekontroll og aldersgrenser, konflikthåndtering, nettvett, vise interesse for gaming, spilletid og avhengighet, og effekter ved gaming. Men én ting er i hvert fall sikkert. Gaming er kommet for å bli. Og det har blitt viktigere enn noensinne for folk, og spesielt foreldre, å skjønne seg på gaming. For man kan ikke unngå dette, og derfor er det veldig viktig å sette seg inn i denne verden, sånn at du og dine vet hvordan dere skal håndtere situasjoner som kan oppstå på grunn av gaming og internett. Og det var det for nå. I neste episode så kommer vi til å gå innom nettprofiler og communities. Og da ses vi da.